jeg vært her i Kvænangen i over to uker. Ikke fått en drit med fisk på jukse. Jeg har hatt levering på 3000 kroner. Og det er helt krise. Så nå biter jeg det sure eplet. Nå går jeg her fra Kvænangen. Om 10 timer så er jeg i Hammerfest. Så er det videre til Havøysund. Der skal det være bra. Så når ikke fisken kommer til meg, så må jeg komme til fisken. Det går sikkert jævla bra. Nå har jeg kommet meg godt av gårde. Nå er jeg midt på Lopphavet. Og som du ser så er det jo... Det er jo ganske friskt ute. Bølgene begynner å komme seg, og jeg ser jækla frem til å komme i le av Sørøya. Så det blir en lang dag. Det er nå 6 timer til jeg er i Hammerfest. Så det tar jo noen timer derfra opp til Havøysund også. Men jeg skal prøve å klare det gjengsmell i dag. Det kan være jeg tar meg en liten pizza slice i Hammerfest. Så fyger jeg videre. Ja, nå kjenner jeg at jeg begynner å bli ganske lei over å sitte i båten. Jeg har kommet meg ganske langt. Nå har jeg snart passert Sørøya. Der er Hammerfest. Rett der borte. Det blåser fra nordvest nå. Mellom 10 og 11. Det var store bølger før. Håper det roer seg så at jeg klarer å få den der siste passasjen der. Går det til helvede, så må jeg enten tilbake igjen til Hammerfest til i morgen, eller så går jeg videre til Havøysund. Jeg får se... Får se når jeg kommer ut forbi på havet. Det er jo litt spennende dette her. Når jeg endelig kommer meg frem til Tufjord, været har roet seg veldig. Og her er det masse med sånne flak på 40-50 meter. Jeg har aldri fisket torsk før, så jeg vet ikke om det er torsk eller om det er sild. Ja, da har vi kommet til 5. april 2023. Nå har jeg jo gitt opp Kvænangen. Det er jo ikke en drit å finne der. Så nå har jeg kavet meg opp til en plass etter Tufjord oppe i Finnmark. Klokka er da 3:50 om morgenen. Der er rekken med alle de andre båtene som skal opp til feltet. Så jeg var ikke så veldig tidlig. Jeg var det siste av juksabåtene som dro ut. Så nå skal jeg bare følge etter de. Og se hvordan de gjør. Så går det sikkert strålende dette her. Her ligger oksebåtene, hele rekka her. Jeg forstår ingenting. De bare legger seg der uten mål og mening. Bare ligger de og jukser. Håper på at det kommer noen fisk. Merkeligt. Så er jeg i hvert fall han der borte, han har fått fisk på denne maskinen sin. Jeg ser faen ikke noen fisk noen plass her. Det må være et eller annet fisk der. Jeg ikke forstår noe annet.
Nå tror jeg at jeg har funnet fisk på bånd. Sist, der jeg mener at jeg så fisk. Men om det er fisk, det må gudene vite. Jeg kan ikke forstå noe annet enn at det der er fisk. Det er fisk i alle lag her. Thank you.
endelig så fikk du også noen, ja. Å, helvete. Torsk her oppe. Så jeg forstår ikke dette her. Men det gjør ikke noe så lenge på fisk. Jeg kan ikke forstå alt her i livet. Nå er det gang igjen. Bare slapp ned i. Her. Ikke vel den seg fast i den, regner jeg med. Stor regn. Sitter greit kroger. Sitter ikke greit kroger. Dette kommer til å bli vas. Det er ikke bra. Thank you.
tilbake igjen. Samme plass. Så får vi se. Første fikk på 50 meter. 50. Da må det gå litt dypere. Det var rare greiene, men det var i hvert fall fisk. Alt på vei opp samtidig. Se om vi klarer det uten bas. Se ned i øynene og sånt som det der.
fisk. Så dette skal vi drive tilbake gjennom. Det blir helt kanon. Nå er det bare de er gass. På den igjen. Thank you.
igjen. Det er liksom de grønne markene som er helt klart best, altså.
nå er det gang her. Nå er det piss på alle maskinene. Nå skal jeg se hva det er i på 54 meter. Bøtter og spann. Da skal vi ta og registrere den på et merke. Ta med rødt merke på den. Sånn. Da vet vi det neste gang vi skal tilbake. Det var kjapt, ja. Nå er det ikke noen svære greier. Det er i hvert fall tungt, det er sikkert vist. Fisk. Litt sånn kaos her. Igjen til punktet. Vi driver jo over 3 knop. Det er
sinnssykt sterke strøm her. Nå skal vi se om fisken står her ennå. Ja da, masse fisk. Vi kjører godt forbi. Yes! Vi ser om du går på fisk med en gang når du kommer ned. Please! Så frekk med deg. De der grønne jævla bakkene ser sykt gode, altså. Mye på. Ja, ja, for å si det sånn, det var litt her så gale. Igjen til plassen. Satt den fort i drivet. Nå nærmer jeg meg igjen. Se om de står der for tredje gang nå. Står i hvert fall fisk oppi vattnet. Det er nok lodde.
ser jeg ikke den der haugen med fisk i hvert fall. Jeg vil bare prøve å drive forbi og se. Det er i hvert fall denne her fisk. Det var på 48 meter. Det er samme dybden. På vei opp igjen. Masse med... Jeg tipper det lodde. Selvfølgelig det kan være torsk også. Jeg er glad i faen ikke til forskjell. Men fisk er det i hvert fall. Og dette er akkurat den retningen vi skal drive tilbake igjen på. Og får jo greit med fisk, så jeg kan jo ikke mer enn å klage. Trenger ikke mer, for jeg klarer ikke å håndtere mer. Her er det massevis på bånd. Oi, oi, oi. Det er gøy. Nå tror jeg bare jeg skal rett og slett en økt til. Men jeg kjenner det tungt. Nå er alle snørene ute i. Nå skal vi se om det er noe gang denne gangen da. Med en gang! Ah, ah, det er så nydelig! Fy faen så bra! Jeg må kjøre til kartet. Her er det fisk. Slepp ned i og bånd gass. De skuffer alvorlig. Det var dyre, rostfrie merker. Men de gamle satans grønne merkene, som ikke ser ut, fungerer best. Nei, ja, da fikk du allikevel. Og du også. Å, fy faen. Kommer de i flagget? Faen, det er stilig å se på. Nei, der hekta han litt fast i kompisen. Dette er jo sånn krisegreier når du er midt i en jævlig torskestim. Nå har vi kjørt bort til de andre båtene. Dirre i maskiner i hvert fall. Det er bare en fisk som ikke tar opp. Der vil han. Da har det kommet mer enn en fisk. Og det er igjen de grønne gamle, ødelagte merkene som fungerer best. Og her er de røde merkene rett ved siden av. Samme dybde. Kommer det å få fisk på? Men det tar bare mye lengre tid. Der kom det. Thank you.
det sikkert bare en eller to fisk. Liten størrelse, ja. Nå ser jeg hvor mye fisk det egentlig er her. Flagget der.
var det mer. Siste innspurt. Da er det så sløy av alt driten. Det er grapse greier. Maskinen, de fisker ennå. Ja, det kan bli interessant om det er ikke bra. Over 6. Kjenner jeg litt lei. Ja, jeg får se noen greier. Tungt, ja. Ingenting på rød krog. Og så du også bedre på svensk seierrykke. I helvete da.